Det med fordommer, det er interessant. Sånn som jeg har ganske lenge tenkt på det at det er et veldig stort potensiale på internett for long form. Lange videoer. Lange, gode kvalitetsartikler. Det er noe som det ikke er så veldig mye av på internett. Det er mangelvare. Det er en større reell etterspørsel etter det enn tilbud, hvis vi skal si det på den måten. Og det er enormt mange utrolig spennende, uutnyttede muligheter med langformatet som kan fungere på en helt annen måte på internett enn det noensinne kunne i den tradisjonelle bokformen. For eksempel så kan du ha lange artikler som hele tiden kan endre seg. Og som kan endre seg som et resultat av input fra andre. Men så, ikke sant, er spørsmålet. Kan jeg skjønne det, og virkelig anerkjenne det, uten å la det begrense meg? Fordi jeg tror det er helt riktig. Og i tillegg er det noe annet som jeg også tror er riktig. Og det er at det er et veldig stort potensial på internett for svært korte fragmenter. Kanskje videoer som bare er på 10 sekunder. Til og med legge det ut på Instagram. Når det er kort nok. Plutselig så får du tilgang til helt andre arenaer. Og det kan være en veldig... Det kan være mye mer... Ja, så skal man si det. Du kan jobbe på en annen måte for å lage sånne videoer. Hvis du skal lage mikrovideoer, så kan du bare sette deg ned et sted... Og så kan du lage 50 korte videoer etter hverandre. Hvor du bare leker deg vilt imellom alle slags temaer. Og kanskje blir en av dem kjempebra. Og den ene kan vise seg å være svært verdifull. Så det er også et stort potensial for veldig korte medieformater på internett. Så... Kanskje enda mer. Potensialet for kombinasjoner. Korte og lange. Kanskje kan vi ha en medium. En slags oppsummering i midten. Så det er da det som jeg driver å se på. Språkets muligheter. Språklige variasjoner som ennå ikke har sett dagens lys.